Sikring F3! Å satan, det var vifta. Jeg har alltid drømt om å være en av de kule guttene i arbeidslivet. Dem som går rundt i uniform på jobb og fikser problemer. Av alle jobber jeg har prøvd, så vil dette være den jeg kommer til å mestre best. Etter 20 år i ulike kontorjobber skal jeg finne ut om arbeidslivet kan være mer enn kontorpulter og datamaskiner, og om jeg har det som trengs. Jeg skulle jobbe for Nordkalottens største avfallsselskap, bakpå en søppelbil, i hjertet av søppelfyllinga og på returstasjonen. Han er singel. Han har leilighet, ganske begrenset med boliglån. Enda singel, hint. Yes, kompress! Whenever you're falling and you don't know where you're going, even if your wings are broken soon enough, you'll fly again. Søppel. Det er noe jeg vil ha minst mulig med å gjøre, men det har blitt en stor del av livet mitt. Og ditt. I dag skal alt sorteres. Restavfall, plast, matsøppel og panting. Han tar jo den siste flaska. Men hva skjer med søpla vår etter at den har forlatt søppeldunken? Det skulle jeg finne ut av. Jeg skulle være med på morgenskiftet til Lars og Joakim. Vi skulle hente søpla på den verste ruta i Tromsø, der det er brattest og glattest. Eller skulle vi det? Men burde vi ikke egentlig avlyse den turen her i dag med det føret? Jo, det hadde vi hatt. Min faglige vurdering er jo at man kunne tatt dette i morgen. De faglige. Ja, altså kjørefaglig vurdering. Ja. Lars han er en av Norges mest rutinerte yrkesbilsjåfører, og sammen skulle vi hente søppel. Ja, men jeg har kjørt storbil i 20 år, og vært litt innom vogntog, og kjørt buss, så det er utrolig godt å kjenne på at det her tror jeg fikser. Hvis det er noe man skal være hyggelig med, så er det dem som henter søpla og dem som bryter. Det er det jeg vil si. Nettopp. Godt tenkt. Da er vi på samme planet. Jeg har alltid hatt stor respekt for de her menneskene. De står opp grytidlig på morgenen for å hente søpla mi. Det kan jo bare bety én ting. De har godt betalt. Vi var godt i gang med søppeltømminga, men vi hadde store utfordringer med føret. Spørsmålet var om dette var forsvarlig. Vi kjørte det som kalles for en baklaster, en god gammeldags søppelbil der dunkene må inn bak. De fleste bilene i dag de har en arm på siden, men på denne ruta så var det umulig å bruke en sånn bil. Veiene i Tromsø de er ikke lagd for denne type kjøretøy. Her er jo en god gammel søppelbil. Dette er en god gammel søppelbil. I de gode gamle dagene så gikk guttene og samlet inn sekker her baki. Ja. Så sitter du bare og overvåker han. Altså. Ja. På utsida fikk han Joakim kjørt seg. Hans jobb det var å tømme søppeldunkene og ikke sinke oss, for vi hadde det travelt. Nå står vi jo i en bakke med 30 grader helling. Ja. Den eneste kommunikasjonen han Joakim og Lars hadde, var kamera inne i bilen. Når han Joakim var ferdig å laste, hoppet han på bilen og ble med videre. Og Lars han begynte å lure på om jeg ikke var inne på noe med tanke på å avlyse ruta. Det er nesten ganske utrolig at vi ikke innstiller søppelavfallsinnsamlinger på grunn av føret. For det her kan fort vise seg rett og slett for farlig. Jo mer søppel vi hentet, jo tyngre ble bilen. Og vår største skrekk det var å begynne å skli nedover de bratte bakkene. Og Lars måtte endre taktikk og begynte å rygge opp bakkene. Det kom til å koste han dyrt om litt. Det jeg sa, vi måtte rygge opp. Er bakken, sier jeg her. Ja, det mest interessante er jo at på våren når snøen er borte og all isen er borte, så hender det seg at vi sklir ned på strøsanda som ligger igjen etter vinteren. Ikke sant, og det er like glatt. Ja, det er like glatt på sanda. Avfallsbransjen er ikke det den en gang var. De blir grønne, de her søppelboksene. Ja, når vi tar med boksen så blir det grønt der, og så kan du etter hvert gå inn på min side på remix.no og se hvor mange tømminger du har igjen. For nå får du jo bare 36 tømminger inkludert i tømmergebyret. Jeg har hørt det der. Oi. Ja, det er bra. Av og til hjelper det ikke hvor mye rutine du har. Og Lars hadde rygget på 2 dunker med glass, og det her kommer til å koste oss dyrebar tid. Ja, en glassdunk til og med. 52 000 plukk opp. Nei, ikke tuller det. Jeg tror han var helt full. Det er sånn som skjer. Det er sånn som skjer.
Dette er livet på veien. Uhell skjer, og så fikser man det. Joakim var tydelig irritert, men han hjalp til med oppryddinga. Ja da, når man driter seg ut, så må man rydde opp. Du står for den. Ja. Det går rett av lønna der. Ja. Nå skulle jeg få oppfylt en gammel barndomsdrøm. Jeg skulle jobbe bakpå en søppelbil, Yes. la med de kule guttene. Min store drøm har jo vært å stå bak på en søppelbil. For det gjorde faren min da jeg var liten. I denne jobben henger du bak på en bil i fart uten sikring, så det er en ganske farlig jobb. Jeg er ganske spent. Men jeg tror at av alle jobber jeg har prøvd, så vil dette være den jeg kommer til å mestre best. Tenk, der hang jeg bak på en søppelbil i uniform, på vei for å hente søpla til fiffen. I'm breaking my habits tonight. Det er sjelden jeg sier det her om noe i livet mitt, men jeg var skapt for det her. Sette søppeldunker inntil en bil og trykke på en knapp. Det sto navnet mitt på denne jobben. Og Joakim hadde jobbet mange år i bransjen, og jeg fikk grundig opplæring. Skal vi se. Går det bra? Ja da. Han er så sterk. 1000 liter, vet du. Så skal jeg bare justere ting. Den her. Prøv Ja. nå å løfte. Jeg måtte bare ta opp den her lokkåpnen litt. Skal jeg ta den opp? Ja. Bare løft. Skal vi se, vent litt. Ja. Vi prøver på nytt. Prøv på nytt. Action er nå. Ja. Der, ja. Perfect. For hvis ikke jeg hadde løftet opp den, så hadde vi knekt hele dunken. Og så hadde vi fått det hit. Ja, og søppel overalt. Du ikke stå nært, for her kan det være melk og sånt som spruter. Stå litt til sides, ja. Stå litt i sides, ja. Sånn at han klemmer det ned der. Skjønner du? Så får den der i trynet, da er det sykemelding. I hvert fall en tur i dusjen. I hvert fall en tur i dusjen. Ja. Hvor vi skal nå? Jeg tror vi skal rett frem. Min dør den der. Det er noe med denne type arbeid. Man føler at man eier byen når man er ute i gaten. De som bor i husene sitter og oppdaterer e-posten sin på et kontor, mens vi risikerer livene våre på jobb. Det her med søkke, altså. Det er gøy, det her. Jeg og Joakim var inne i flyten. Vi tømte søppeldunker som om vi ikke skulle gjort annet i livet. Klart på de sidelassene er det motsatt, da vil vi ha dunken andre veien. Ja. Så det er ikke bare å vite. Timene flyger i godt lag, og nå hadde vi full bil. Neste stopp var hovedkvarteret, der vi skulle tømme bilen før vi spiste lunsj. Det er bra. Det er bra. Ja. På noen få timer hadde vi fylt en stor lastebil med søppel. Ifølge Lars blir store deler av dette sortert, basert på fargene på posene. Vi fikk nå se på det. Da er vi på vei til å tømme den her. 3,5 tonn. Og vi hentet 3,5 tonn. Det jeg skulle få oppleve nå, var jeg ikke forberedt på. Så skal vi rygge deg inn der. Forestill deg lukta i dette anlegget. Ja, hva du sier? Er du fornøyd? Ja. Det var en ganske heftig morgenvakt det her. Ja, det er gjennomsnittlig. 3,5 tonn med søppel. Ja, Men nå må vi ha oss litt lunsj. definitivt. Vi kommer inn til lunsj i garderoben, og der ute er skitten zone. Så når vi skal inn og spise, så må vi ha klær på oss. Men jeg har jo ballongs. Så jeg må også spise lunsj i longsen her. Det er jo litt pinlig, men sånn er det. Her er dusja, vet du. Og det er mye dusjing her. Dusjer man før man drar hjem? Nei, men altså, man burde jo det. Ja. Jeg spaserte inn i fullsatt kantine i stillongs og ble stirret i senk. Ja, da jeg har longs på meg. Hadde ikke mer skift. I de her jobbene bruker man kroppen, og man blir nesten middagssulten til lunsj. Det er ikke jeg vant til. Lars og Joakim de skulle kjøre ut på runde 2. Jeg skulle bli igjen. Guttene er dratt videre uten meg, og jeg kommer til å være ærlig og si at det der ble ganske tøft, så det holdt med morgenskiftet. Vi har vært og hentet 3,5 tonn med søppel og dumpet det her. Og nå skal jeg se hva som skjer med det søppelet.
Der kommer guttene, følg med her nå. Så skal de ut og hente søppel. Det er gutta boys, vet du. Så ærlig talt innrømme til dere at det er ganske kult å være på en søppelfylling med alle de her bilene og store maskiner og masse bråk. Det er jo guttedrøm det her. Det er som en sandkassa i barnehagen. Sånn er det. Jeg kaller dette for en søppelfylling, men det er ikke det. Det er et avfallsanlegg. Når jeg var liten, ble søpla gravd ned. Alt ble kastet i samme haug, og så kom det store maskiner og kjørte over det. Dette var en lettvint og billig måte å kvitte seg med søpla på. Og i store deler av verden så gjør de enda det på denne måten. I Norge er disse maskinene blitt en museumsgjenstand. For i stedet for å grave ned, så brenner det søpla. Eller i alle fall deler av den. Alt starter hjemme på kjøkkenet vårt med sortering. Jeg har aldri sett så mye søppel. Det går ikke an å sortere alt det her basert på de fargene. Det nekter jeg å tro. Etter ca. 1 minutt på anlegget så gikk alarmen, og jeg skulle bli kjent med min nye jobb. Hva har skjedd? Har jeg stopp? Men det fikser du. Hva det var for noe der? Et lokk? Har du sett? Så vi har nettopp hatt en stopp her, men han har fått det i gang igjen. Det var en sånn her lokk til en søppelboks. Så. Jeg har alltid tenkt at jeg kunne passe bra inn i et kontrollrom, følge med på skjermer og røkke ut når det går en alarm. Jeg skulle finne ut om dette stemte. Da er vi direkte inne fra kontrollrommet her på Remix. Og Ram, hva er det vi ser på den skjermen her? Hva er det vi skal følge med på? Det er når bilene kommer inn, og hva som... Hva du gjør når bilene kommer inn da? Åpner portene, sånn at det blir plass. Du åpner portene? Ja. Ja, ok. Som oftest. Som oftest, ja. Det har nå skjedd at de har stått og ventet. Ja da. Lite visste vi om at det straks skulle bli krise i hele anlegget, som kalles for Optibag. Avfallet blir dumpet her, og så beveger det seg oppover mot disse robotene. Her er det fargen på søppelposen som avgjør hvilken linje den skal videre på. Posene blir fargegjenkjent og klasket til rett bånd. Matavfall går til kompost, kartong og plast til gjenvinning, og restavfallet det brennes i nabobygget. Velkommen til fremtida. Dette anlegget varmer opp deler av byen, og det sørger for varme til sykehuset. I dag var hele dette enorme systemet avhengig av meg, og min jobb var å holde det i gang. Det verste vi får inn er jo nesten garn og ståltråd og sånn her. Ja, sånn ja. Men ståltråd, det er jo ingen som kaster ståltråd i restavfallet. Det har jo vært veldig vanskelig for å tro det. Jo da, vaier og fiskegarn og alt. Kan man rope nå? Optibag her. Dere har kapasitet på den som står inne nå? Si 3000 poser. 3000 poser, cirka. Det er artig å finne ut av hvordan ting fungerer ved å oppleve det. Vi skulle passe på at det var plass til avfallet han Joachim jobbet for harde livet med å samle inn. I was a highwayman. Along the coach roads I did Dere ride. skal bare tømme, gutta. Jeg sitter altså her og drikker kaffe i kontrollrommet på Remix, og han sier det at man skal finne på mye rart her i livet. Men det er trivelige gutter her. Han Kåre her, han har jobbet siden tidlig 70-tall. Nei, 90. Ja, 90, 70, samme det. Det er ganske lenge. Du vet, etter hvert så spiller det. Ja, det føles nesten sånn ut. Ja. Men han har sett en utvikling her. Alt fra alt i en sekk til sortering, som er... I gamle dager var det jo alt i en sekk. Ja, og så opp i Ørndalen og tømte det og grovde det ned. Og gravde det ned, ja. Og der ligger det enda. Ja, den tok vel ut noe biogass ut av det, så den tar vel enda ut biogass ut av det anlegget. Ok, for det er gass under, ja. Enn i Tromsdalen da? Nei, der tar de ikke ut noe. Nei, for der er det bare, men der blir det også gravd ned. Bare grove ned. Ja. Hele øya er jo faen og full av søppel. Jeg må jo si det at jeg gled jo rett inn her. Dette er en jobb for meg. Sitte på ræv og drikke kaffe og se på en skjerm. Hæ?
Det er ikke dumt. Det må man ikke være litt forsiktig. Plutselig er det stille for stormen. Plutselig så er det noe som ryker. Da blir det jo armer og bein i. Det kan jo gå ukesvis mellom det stopper det der. Nei, det gjør det ikke. Det gjør det ikke. Vi klagdes i morges. Ja. Noe skjer jo hver dag etter alt. Så det kan plutselig begynne å hyle nå. Ja, kan det. Jeg skal være fliret, men jeg må nå ut der også, så det er jo greit. Før jeg visste ordet av det, så var jeg i opplæring. Og vips, så hadde jeg et ansvar for softwaren. Jeg får veldig mye ansvar og veldig raskt på de plassene jeg kommer på. Og nå er gutta gått og tatt seg en liten pause, og jeg har fått ansvaret for å passe på dette OptiBag-anlegget. Og det vi ser her er jo rett og slett et kart over hele greia. Her kan vi se hele vannet. Nå har vi høy hastighet her på stigevannet der. Her kan vi se de forskjellige fargekodene. Grønn, det er jo matavfall. Jeg er litt opptatt nå. Prøv. Yes. Så har vi jo blå da, som er plasten og restavfallet. Det er mye søppel her. Jeg trodde jeg hadde full kontroll, helt til helvete brøyt ut. Stopp! Jeg skulle kanskje ikke trykke tilbakestille. Ja, det gjør ingenting. Så er det frekvensomformer. Hele systemet stoppet, og nå begynte klokka å tikke. Jeg foreslo å ringe en elektriker. Ok, hvem vil ringe? Guttene trodde dette var en liten feil og skulle feilsøke. Men er det noen vi kan ringe så vi slipper å gjøre det her? Det er derfor vi er her. Er det derfor dere er der? Ja. Vi sendte han Ravn, som var yngst ned til sikringsskapet. Han ville tåle en smell bedre enn oss. Utløst sikring F3. Nei, sikring F3! Å, satan. Det var vifta. Så nå må vi ha elektriker. Vi ventet ca. 30 000 kilo avfall fra ettermiddagsskiftet, og vi kunne ikke forlate før alt var prosessert gjennom anlegget. Kåre! Vi må ned i hovedrommet. Jeg tror sikringen er gått der også. Vi skulle ned til hovedsikringsskapet for å sjekke. Jeg synes dette var helt unødvendig, for elektriker, det måtte vi ha uansett. Ja, for det var den som slo ut i morges da. Å, dæven! Der ligger han tilbake. Hallo, Stian. Hei. Hei, da går det på OptiBag. Ja, han går i rødt. Men vi får ikke sikringen til å holdes oppe. Så sikringen slår ut med en gang. Vi prøver å tilbakestille den. Og så lukter det litt svit. Jeg ringer han Eirik, han kommer til deg med en gang. Ja, bra. Bra, da venter vi på han Eirik. Yes, ok. Ja. Det var akkurat det vi trengte. En elektriker. Det er den som gnistrer. Det gnistrer. Ja, det gnistrer her. Har du noen gang hørt uttrykket jobbe på spreng? Det gnistrer. Ja, det gnistrer her. Dette er å jobbe på spreng i praksis. Du står på anlegget. Ja, jeg tar og stopper anlegget. Fra feilen ble oppdaget til en elektriker hadde fikset det, tok det 28 minutter. Vi var oppe og gikk igjen og kunne fortsette dansen. Hva skjedde? Kortslutta vifta. Den der ble kortslutta? Ja, dårlig vifta. Det må byttes. Yes. Stopp anlegget. Ja, vi lukta jo det. Ja, det lukter litt. Ja. Prøv å ringe en elektriker. Det tar ukesvis å få dem til å komme. Her tok det 10 minutter, og det sier litt om hvor viktig dette anlegget er. Vi er back in business. Grønt er bra. Hæ? Se her, det er jo vakkert. Alt er oppe og går. Kan jeg si, gutter, det tok 28 minutter fra det her skjedde, til elektrikere har vært der, vifta ute, og feilen er funnet. 28 minutter. Klokka var blitt 3, og når han Ravn skulle ta kveld, skulle jeg og Kåre ta imot ettermiddagsskiftet. Dæsken, hva søppel. Jesus. Jeg skjønner ikke hvordan anlegget er som klarer å ta unna alt det her. Nå er klokka 3, så vi er ferdig 6, så rundt 3 timer så er det her borte. Når de siste bilene hadde tømt, så hadde totalt 60 000 kilo avfall kommet inn. Nå var det nok søppel på meg og Kåre for denne dagen. Kåre, det var utrolig hyggelig å være på jobb med deg i dag. Ja, jeg setter stor pris på det. Dette var kjempefint. Jeg måtte få meg noen timer på øyet, for neste dag skulle jeg være kaptein på returstasjonen. Og den var selvfølgelig åpen på lørdager.
Vi som har kule jobber, vi har ikke fri i helgen, og vi elsker det. Tørstadirat. Det er helt forferdelig. Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne. Returstasjonen det er et anlegg der folk kan komme og levere avfall selv. Min oppgave det var å passe på at folk kaster avfallet i rett container. Jeg er på Remix, og det er lørdag. Og jeg skal jobbe her som kundeveileder i dag. Jeg skal finne meg en sånn trøye her. Når man hiver seg med på jobber som det her, så blir man kjent med nye folk. Jeg vet ikke om jeg likte fargen. Og jeg skulle straks bli kjent med enda en ekspert på avfall. Jeg tror jeg går for en kundeveileder her. Hallo! Du heter? Inge. Einar heter jeg. Her har jeg Inge. Og han er min mentor i dag. Ja. Yes, du jobber som? Kundeveileder. Skal vi gå ut og... Vi går ut. Du tar med kaffen. Jeg lar kaffen bli. Ja, ja. Ingen kan det her. Selvfølgelig. Ingenting er som å starte en arbeidsdag og ikke ha peiling på hva man skal gjøre. En ting visste jeg, og det var at dette kom til å bli tøft. I media blir returstasjonen tidvis omtalt som en krigszone, og jeg skal jobbe i fronten. Her måtte jeg være på, for restavfallet herfra ble sendt til han Kåre for kverning og brenning. Jeg hadde et enormt ansvar på mine skuldre. Da er jeg klar til å ta over denne stasjonen her. Jeg skal ønske dem velkommen. Jeg var skapt for denne jobben. Jeg kunne stå og se kul ut, peke og prate med folk. Hallo! Hva du har med deg? Nei, masse forskjellig. Bare finn deg en plass. Og så spør du bare hvis det er noe. Ja. Hallo! Hva den kan sier? Finn deg noen plass i metallet først. God dag! Det skal i de blå burene. Metall skal i metall. Ja. Hallo! Du har vanlig burgerpapp med deg? Ja. Du kan jo umulig ha så mye i den bilen her uansett, så. Finn deg en plass. Yes. God dag. Med papp og en kaffetrakt. Ja. Kaffetrakten skal i de blå burene. Pappen skal i pappen. Kjør bare inn. Hallais! Funker ikke vinduet? Nei. Papp, spør nå bare hvis det er noe. Det virket som om folk hadde god kontroll på sorteringen. Jeg skulle høre med gutta boys om de var fornøyd med portvokteren. Hva er det du gjør akkurat nå? Du tar deg bare en runde? Ja, jeg går bare i containeren og ser om det er noe som ikke skal være der. Jeg finner mye rart. Ja, jeg finner mye rart så langt. Hva er det verste eksempelet i dag? Det sier litt om når kunder har vært flinke og ikke hever spraybokser oppi. Spraybokser? Det er det absolutt verste. Ja. For det sprenges jo der borte. Det kaster dem i metall eller rest? Ja, det er bare å ta Google-søk på Remix, så ser man eksplosjonen etter spraybokser. Jeg var på jobb sammen med han Kåre og Ravn i dette bygget dagen før. Det er det som gjør meg forbanna. Det gjør deg forbanna? Ja, det er litt sånn, det skal bare en sprayboks og en skrue til, så kan det gå galt. Godt poeng. I de her jobbene så nytter det ikke å stå med hendene i lomma. Her er det noen som har kjøpt seg en sånn her pull-up-greier og begynner å trene etter jul. Selvfølgelig rett på fyllinga. Så det er bruk og kast. Helt sykt. Ja, eller papiret der. Det er metall, ja. Sånn! Takk skal du ha. Jeg har alltid drømt om å være en av de kule guttene i arbeidslivet. De som går rundt i uniform på jobb og fikser problemer. Hallo! Det er papp. Ja, men da er det bare å kjøre inn. Det er sjelden jeg sier det her om noe i livet mitt, men jeg var skapt for det her. Jeg må bare si tusen takk for at jeg fikk være sammen med deg. Du er proff. Ja. Du mener det? Ja, det må jeg si. Du har lært meg mye i dag. Ja. Hva du synes om min? Det er jo ok jeg har gjort her. Ja, du er jo nesten et naturtalent. Naturtalent? Det har jeg hørt før.